NRK. Only just begun, Ingrid Olava. Det vet du, jeg meg var ikke Ingrid Olava som sang en låt her på P3, ja. Den er fin, den var. Ja, veldig flotte låt den, da, gitt. Er det lov å gjøre sånn her? Det er lov. Vi må ikke sette for mange forbud for oss selv. Plutselig klarer vi ikke. Kan vi bare si sånn. Så ille har det ikke blitt enda. Men, nei, men, det, men det kan ende opp der. Vi kan ende opp der. Vi skal passe oss. Ja. Vi skal sette i gang. Vi setter bare i gang spalten, tror jeg. Yes, og jeg bare setter i gang her, gutter. Ja. Det er fra Kim på Lierstranda Humorgarasje. Hei, Kim. Hei, Kim. Den humorgarasjen er, den begynner å utvikle seg nå. Det synes jeg er veldig koselig. Jeg har aldri hørt om den før. Nei, men det er derfor jeg sier at den begynner å være i utvikling, da. Ja, jo, jo. Ja, ja. Vet du hva de spiser i fødeavdelingen på sykehus? Spiser vel vanlig sykehusmat? Ikke et for lenge. Nei. Morkak og keisersnitzel. Jeg kan ta en egg fra Magnus i Ålesund. Hei, Magnus. Hvordan er humøret til maskinførere? Helt vanlig, tenker jeg. Jeg vet det. Jeg vil si det. Jeg vet det. Ok, her kommer svaret. Ja. Grav alvorlig. Oh lord. Jeg tror det skal være grav alvorlig. Jeg skjønner det, ja. Men du må ikke gi, du må gjøre det til at den får en dobbelt betydning, ellers så er det ikke noe gøy. Grav alvorlig. Oh lord. Da skal jeg ta en fra Kjøttfløyta Farsmelkeverksted. Hva er det de heter? De er ikke egentlig et sånt verksted, tror jeg. Jo, kanskje det er det. Vet dere hvorfor det henger så mange prostituerte nede ved Bjørvika? Jeg tror det er et verksted. Ja, de var der før de begynte å bygge Bjørvika, faktisk. Er ikke den grunnen lenger? Nei. De er Opera House! Ja. Hva kaller du et alkoholisert spøkelse, spør Kong David? Nei, jeg aner ikke. Pjoltergeist. Hva sier du til en padler med høyt blodtrykk? Padler med høyt blodtrykk? Du må si hvem som sendte inn, det er viktig. Det er Siv 32, Steinbukk. Hun er født i Harald Sår, tror hun. Ja. Altså, hva sier du til en padler med høyt blodtrykk? Sier du noe til han? Ro deg ned! 1987 kodord er resepsjon. Hvis du har en one-liner til oss, lag den selv. Det er det gøyeste. Ja. Så blir det så mye mer tilfredsstillende når du får den lest opp på radio. Var det kritikk av Siv, dette? Nei, det var det ikke kritikk av Siv, det. Ja. Jeg vet ikke om hun har laget den selv, men kanskje hun har tenkt på det. Det tror jeg hun har, faktisk. Ja, jeg tror hun har laget den selv. Jeg lurer på om jeg skal ta en fra Lena Stensbakks ordspilletablissement. Ja. Hei. Vedkommende skriver, vet dere hvilken katt som er den mest forhatte? Ja, det er så vanskelig. Nei, jeg aner ikke. Eiendomskatten! Ja. Tenk på eiendomskatten. Ja. Nei, da må du... Ja, men da blir det ikke den doble betydningen. Jo, det er eiendomskatten! Du kan ikke si eiendomskatten! Katten, for det er ikke dobbelt betydning. Eidos, katten. Kan jeg ta en? Ja, men husk på den der dobbelt betydningen. Ja, ja. Den kommer fra Eirik, han er tvilling. Eirik, tvilling. Hva kaller man juleballet til den norske legeforening? Juleballet, jeg vet ikke. Medisinball. Det gjør det sikkert. Nei, eller medisinballet. Det går unna her nå. Ja. Lars Almighty har sendt denne. Hei, Lars Almighty. Hvem er den største halliken i naturen? Det var vanskelig spørsmål. Ja, Gud. Det var syrlig. Gud er den største halliken i naturen? Ja. Ja. Neida, det er pimpestein. Nei, pimpestein. Ikke, stein. Nei, pimpestein? Det er pimpestein. Er det en bergart, eller jeg har aldri hørt om pimpestein? Har du hørt om pimpestein? Jeg har hørt om pimpestein. Da tror jeg du må følge med litt. Hvis to av tre har hørt om pimpestein, så godtar jeg det. Har du hørt om pimpestein? Ja, jeg har hørt om pimpestein. Du har tydeligvis gjort det du også. Ja, jeg har hørt om det. Det er derfor jeg sier to av tre. Og Lars Almighty har hørt om det. Jeg lurer på om jeg skal ta en fra en anonym her. Det er ikke fra anonym likevel. Det er Joppes one-liner-bule. Hei, bule. Hvilken by har mest moro av å sprenge et lem? Hvilken by altså har mest moro av å sprenge et lem? Det er mange byer som dukker opp nå. Kanskje Singapore. Nei, det er ikke. Ja, men du er nære. Du er nære. Ja. Er nære. Riktig er. Nei, Tokyo. Bangkok! Neida. Ok, ja. Jeg tar en engelsk, for jeg er best på engelsk uttale. Det er fra Mags. Hei, Mags. Hey, Mags. I wondered why the frisbee was getting bigger, and then it hit me. Smart. Sannsynligvis ikke funnet på selv, men det er greit. Veldig fint lest. Ja, veldig bra lest. Radioresepsjonens jamaikanske one-liner.
Tore, Bjarte, noen av dere som har lyst til å starte? Jeg kan begynne, jeg. Ja. Denne kommer ifra Bob Marleys joint og cannabisplantasje. Så kontroversielt. Vær forsiktig med de plantasjen deres, fordi de er på utkikk etter de nå. Ja, det er det, men kult at noen kan sitte og snekre one-linere i tillegg. Mm-hmm. Hvilken stol kan man ikke sitte på? Vet ikke. Pistolen. Er det om å gjøre det fortest mulig, eller? Jeg tenkte jeg skulle ikke si pi-stolen. Det er veldig bra, det. Ja. Jeg lurer på om jeg skal ta en fra nok en one-liner fra leverandøren Erik Andreasens one-liner-fabrikk i Vennesla. Kanskje den mest trofaste leverandøren vi har. Han skriver, jeg tror at han er alene, hvis ikke han er en stor gruppe, kan det være at han bare er Adam Dyr eller generalsekretær. Hva kalles det når Terje Schrøder får mer lønn? Terje Schrøder? Er det Schrøder han heter? Jeg tror det. I hvert fall. Kjenner han fra Great Garlic Girls, ikke sant? Vet du hva det heter når han får mer lønn? Nei. Drag Race! Det var kjempebra. Ja, ja. Jeg skal ta en til, siden det går så sakte. Steinar, det er egentlig din tur. Ja, jeg vet, det er så mange, jeg rekker ikke å... Jeg kan ta den, jeg tar den fra Annelene, ja. Hei, Annelene. Hva heter sjefen på Prior? Jeg lurer Annelene. Det har han ikke. Jeg vet svaret også. Eggleder. Jeg kan ta en fra Joachim i OTBs one-liner-shoppe. Hvilken frukt spiser Osama bin Laden? Rosama? Osama bin Laden. Vet ikke. Talibananer. Ikke Tali bananer. Tali bananer, det var morsom. Jeg tror jeg tar en, apropos banan, så tar jeg en som er sendt inn fra bananer. Oh lord. Hei, ja. Banan. Det er, hvorfor burde ikke jenter stå på vannski? Er det noen som vet det? Du måtte ta den da, Tore. Du er så gær. Du er så sprø. Nei. Ta den da, kom igjen da. Nei, det er fordi de legger seg på ryggen så fort de blir våte mellom beina. Akkurat. Du! Akkurat. Ja, den var... Det er ikke noe morsom. Jeg sier ikke at det er så morsom. Nei, nei, nei. Men det er viktig at de også blir tatt. Det er grov. Ja, det er viktig at de blir hørt, de som lager sånne one-liner også. Er det egentlig det? Det er sånn humoren til folk flest er, vet du. Folk flest, ja. Har elsker sånn det, jeg er våt mellom beina humoren. Ja, ja. Da tar jeg en fra fisk, ja. Al heter han. Han er fisk. Jeg passer våt han, tenker jeg. Han spør, vet du? Ja. Vet du hvorfor satanister sjelden tar bussen? Nei, jeg vet ikke. Det er mye jævligere å gå. Kan jeg ta en fra Robin? Hei, Robin. Han spør, har dere hørt om heismontøren som fikk sparken fordi firmaet skulle trappe ned? Det er en ekte one-liner. Vi koser oss. Ja, det gjør vi. Og håper dere som hører på koser dere også. For altså vår mor Tore, ja. Så er vannvendenspalten ukens høydepunkt. Mm-hmm. Mm. Det, det var en sånn fun fact da fra vårt liv. Da vet dere det. Håper hun blir fornøyd da i dag. Jeg har lyst til å ta en fra Harøyvits og Mekk. Hei, hva er Harøyvits og Mekk? Dette er 5 mil nord for Giske, de befinner seg. Ja, så det er en øy dette år, eller? Hva? Jeg lurte på om det var en øy, eller om det er på fastlands-Norge. Det står ingenting om. Det står bare at det er skal... 5 mil nord for Giske. Tror ikke vi skal spekulere i det. Det er veldig vite, skummelt. Her kommer i hvert fall one-lineren fra Harøy, Vits og Mekk. Ja. Hva har smarte blondine... Ok, jeg tar det bare. Hva har smarte blondiner og ufor til felles? De er langt oppe, eller noe? Nei, du har hørt om de, men aldri sett de. Jeg kan ta en fra Alubia. Hei, Alubia. Hva er en irritert hvitløk? Det er sånn jeg nesten ikke. Ja, de er fedd, sikkert. Fedd opp. Ja, Tore, det er deg. Ja, da skal jeg ta en fra Ivan, den grusomste. Hei, Ivan. Han skriver, hørt at prinsesse Märtha holdt på å bli kvalt her om dagen. Nei, ikke hørt om. Nei. Hun fikk ben i halsen. Det er morsomt. Hvis man vil, så kan den være en kinky liner. Ja, men hvis man ønsker det selv. Det er hvis man ønsker det selv. Ja, det blir jo en kinky liner hvis man forstår den. Hvis man ikke forstår den, så trenger det ikke å bli en kinky liner. Ja, men da hvis du har fått fiskeben i halsen, da, ikke sant? Ja, det går ikke. Da blir det ikke en vits. Det er egentlig en kongly liner. Er det en kongly liner? Kongly liner. Kongly liner, ja. Ok, ja vel. Da tar vi en fra monorail-konduktørene. Ja vel. Og dette her er litt interessant, for det... Ja, la oss ta den først, så skal vi diskutere den etterpå. Hørt om kannibalkokken som hakket tenner.
Og det synes jeg er så rart å tenke på at kannibaler, jeg har aldri tenkt på det før, men at de sannsynligvis også spiser ben og altså de spiser faktisk skjelett. Ja, men jeg skjønner ikke. Men de hakker de altså opp først. Da må jeg få lov å komme kort innpå her. Mm. Hvorfor spiser kannibalene ben når ikke andre mennesker spiser ben? Jeg synes det er rart selv. Og i hvert fall tenner, som da er faktisk noe av det hardeste som finnes på kroppen, om ikke det hardeste, så må det i så fall bare brukes som drops som aldri blir borte. Mm. Jeg tror ikke vi skal... Har du tennene, er det det hardeste på kroppen din? Nei. Hvis man ville, så kunne det være skitten. Jeg tror ikke vi skal dvele så mye ved det der, for jeg vet at fru Sagen liker best når vi leser mange one-linere. Unnskyld, fru Sagen. Jeg tar en ny fra Dan Tore. Hei, Dan Tore. Hva heter russeren som fant opp strømryteren? Er det russer som fant opp strømryteren? Ja, det var det. Nei, det aner ikke jeg. Pavronov. Pavronov. Det er god. Er det noen som vet hvordan transvestitter kommuniserer da? Telefon? Walkie-talkie, kanskje? Nei. Via Gmail. Det var fra M. Den var veldig viktig. Altså, når man bare kommuniserer via Gmail, så prøv å ta en telefon eller møte folk i personen noen ganger, for ellers kan det bli så upersonlig hvis man bare kommuniserer via Gmail. Og så anbefaler jeg å ikke legge igjen Gmail-adressen din overalt, for da får du så mye spam. Jeg tar en fra Lars. Ta en tromme på den, du tror jeg. Han er fra Lars Egg nå. Det er en av mine favoritter i dag. Oi, sånn. Har du hørt om han som var så tynn at han gikk helt bakerst i frakken? Jeg liker alle de andre også. Altså, ja. Det er din humor, Jeg har lyst til å ta en fra Yoda One-liners. Ja. Hei, Yoda. Ink. Ja. Hei, sånn. Vet du... Jeg tar det på min egen del. Jeg synes det er litt synd at du må gjøre det, men... Ja. Vet du hva Luke Skywalker bruker for å ikke bli våt på beina? Er det din dialekt? Nei, jeg gjorde det på... Ja. Han bruker Darth Vader, da. Darth Vader, da. Der var du... Der gikk det litt feil. Ja, det er så dumt. Det blir ikke så morsomt. Uansett, da. Han bruker Darth Vader, da. Eller Vader, da. Jeg skal... Da kan jeg ta en fra InfoCare Jack. Hallo. Han er født i Ildharens år. Hei, Info. Nå som mat har erstattet sex i livet mitt, så greier jeg ikke å komme i buksene mine en gang. Ikke buksene mine en gang, tror jeg, kan man si. Ja, det er spillingen egentlig ikke noen rolle hva du legger trykk på der. Jonas Jomfru Rottens År og Roger Krebs på Feel Good One Liner Verksted. Samme avsender. Ja, det er to stykker om en mail. Det skal i prinsipp ikke være mulig. Det er vel å sitte på en maskin, men samme av det. Har du hørt om malerne som bodde i samme strøka? Ja, det var kjempebra. Jeg kan ta en egg som jeg sendte fra en anonym. Eller er det fra Helpdesk, tror jeg? Faktisk, la oss si det fra Helpdesk. Ja, hva heter barnet til ålen? Barnålen. Oi, ursje, ja, nei, det var det. Okay. Du er så smart. Du har jo lest det. Jeg beklager, vi har gjort det. Ja, nei, det er helt i orden. Vi runder av vår fantastiske one-liner-spalt.